Gullpress fungerer slik. Gullvektene skal kun løftes en gang, og gullvektstangen skal berøre brystkassen. Dere må på forhånd si hvor mye gull dere skal løfte, men husk regelen, tar du munnen for full, blir gullvekten null. Altså, klarer dere ikke løfte vektene helt opp, så får dere 0 kilo som resultat. Ja, hvor mange kilo tror dere de kan klare å løfte, gutter? Altså, det jo ingen av oss som trener, og jeg for min del må gjette på et tall mellom 0 og 100. Aha, han kommer ikke til å gå over 100. Det høres bra ut. Dere kan sette i gang med å skrive på kiloplakatene hvor mange kilo dere tror dere klarer. Vær så god. Ja, da må vi nesten ha et svar. Dere kan snu plakatene fremover. Ok. Ja vel, ja vel, ja vel. Oi! Ja, det er yngstemann som har valgt færrest kilo, nemlig deg, Bård. Tok jeg i for lite? Det får vi se. Fuck! Tok jeg i for mye? Tok jeg i for mye? Du går og legger deg på benken. Skal vi få inn dommer og HMS-ansvarlig i konkurransen? Hun har rekord på 145 kilo i benkpress. Heidi! Hvem er Heidi? Heidi er ekskjæresten min. Det var hyggelig du sa ja til å være med i konkurransen, Heidi. Men det var vanskeligere å se deg igjen enn jeg hadde trodd det skulle bli. Nok om det. Vi skal sette i gang, og siden det finale i dag, så har jeg ansatt Kygo til å lage en tropisk gullpress-mix som skal spilles av under konkurransen. Kygo, vær så god, start musikken. Dette gullsjansen. Ai, ai, ai. Da det bare løfte når du klar, Bård, til disse rytmene. Nei, det for lett! Faen! Da har vi en foreløpig leder på 60 kilo, og storebror Vegard Elbesåker, du kan få prøve deg nå. Faen, tok jeg i for mye, for lite. Ja, ja. Ja, ok. Her, er det greit? Ok. Velkommen til gullsjansen! Oi, oi, oi! Nei! Ja! Er det det? Ja! Nytt nå på torgskiltene. Kommer det til å stå? Det får vi se nå når Kalle Hellevang Larsen, den eldste av deltakerne, skal kjempe om sitt eget torg. Det er bare å løfte når du klar. Jeg har aldri vært så spent. Ok, jeg klar. Kalle Hellevang Larsen, du er vinneren av Gullsjansen 2014.